For mange år siden bodde det en ensom gammel kvinne ved navn Agnes i et lite hus i utkanten av en skog. Agnes var kjent for sine ferdigheter som dukkemaker, og hun laget de vakreste dukkene i hele landsbyen. Hennes håndverk var veldig, veldig bra, og dukkene hennes ble solgt til høye priser. Men en dukke, hennes siste dukke, var helt annerledes. Denne dukken kalte hun for Elisa, og hun hadde ikke tenkt å selge den. Elisa var Agnes sitt mesterverk, en porselendukke med langt, svart hår, livaktige blå øyne og en kjole av den fineste silken. Men det var noe urovekkende med Elisa. De som så henne, følte en merkelig uro, som om dukken hadde sitt eget liv. Når Agnes gikk bort, ble huset hennes stående tomt i mange år, og Elisa ble glemt. Men en dag flyttet en ny familie inn. De visste ingenting om Agnes eller Elisa, og huset virket for perfekt for dem. En liten jente med navn Clara, som var like gammel som Agnes da hun først begynte å lage dukker, fant Elisa på loftet og ble umiddelbart fascinert av henne. Clara tok med seg dukken ned til sitt rom og begynte å leke med den. Og snart merket familien at Clara snakket med Elisa som hun var en ekte person. Foreldrene hennes, Thomas og Elise, syntes dette her var merkelig, men antok at det var en fase. Utover natten hørte de merkelige lyder fra Claras rom. Små fottrinn, hvisking og latter. Thomas gikk for å sjekke. Men hver gang han åpnet døren, var Clara bare i sengen, med Elisa ved siden av seg. Han avskrev dette som Claras livlige fantasi. En natt våknet Thomas, og han hørte plutselig Clara skrike. Han sprang inn på rommet hennes og fant henne stående ved vinduet, pekende mot skogen. Elisa ville at jeg skulle være med hun ut og leke, sa Clara. Mens tårene rant nedover ansiktet hennes, Thomas prøvde å berolige henne, men ble bekymret over hvor realistisk og skremmende situasjonen var. Dagen etter bestemte Thomas seg for å undersøke mer om dukken. Han fant en gammel nabo som husket Agnes og Elisa. Naboen fortalte ham at Elisa ble laget under en mørk periode i Agnes sitt liv, og mange trodde at Agnes sin sjel var fanget inne i dukken og ga den liv. Det sies at Elisa var mer enn bare en dukke. Hun var en beholder for Agnes sitt sinne og ensomhet. Thomas og Elise bestemte seg for å kvitte seg med dukken. De tok Elisa ut til skogen og begravde henne dypt under jorda. Da de kom tilbake til huset, føltes atmosfæren lettere, og Clara sluttet å snakke om Elisa. Men historien slutter ikke helt her. Noen måneder senere, under en voldsom storm, begynte Clara igjen å snakke om Elisa. Denne gangen var hun redd. Elisa er sint, sa hun. Hun vil tilbake. Familien bestemte seg for å flytte bort fra huset og la det stå tomt. Huset ble aldri solgt, eller står fortsatt der, forlatt og glemt, på utkanten av skogen. Noen sier at det stormfulle netter kan høre barnelatter og se et svagt lys fra loftsvinduet. Kanskje er det bare vinden som spiller et puss, eller kanskje er det Elisa som venter på noe nye å leke med.